Takk, president. Etter krigsutbruddet i Ukraina så står vi nå også i den største flyktningkrisen siden 2. verdenskrig. I Europa så er det gått over 4 millioner ukrainske flyktninger. Norge har tatt imot nesten 75 000 på omtrent 2 år. Det er klart at det legger et stort press på den norske mottakskapasiteten og muligheten vi også til å ta imot og integrere flyktninger også i tida fremover. Samtidig som vi har en fullskala krig i vårt nærområde, så øker nå også ankomstene av asylsøkere til Europa. Ankomstene i Europa er nå på det høyeste nivået siden flyktningkrisen i 2015-2016. Mange europeiske land har store utfordringer med å håndtere de store ankomstene av asylsøkere som har kommet, og som kommer til å komme fremover. Derfor så tar EU og flere land i Europa nå også grep. Flere og flere land strammer inn på innvandringspolitikken for å forebygge at det kan komme en ny flyktningkrise på toppen av den vi allerede står i, og for å kunne være bedre skodd for å håndtere krisen dersom den skulle ha kommet. Ankomstene til Norge av asylsøkere fra andre land enn Ukraina har foreløpig ikke økt mye. UDI anslår fortsatt at det vil komme om lag 5000 i år, men de er også tydelige på at prognosene kan endre seg. Det kan de for eksempel gjøre om Norge anses som et mer attraktivt land å søke beskyttelse i sammenlignet med andre land, eller om mottakskapasiteten i Europa og andre europeiske land kan bryte sammen. Derfor så mener Høyre at det er på tide at vi forbereder oss nå på at det kan komme en flyktningkrise på toppen av den vi allerede står i, og at vi er bedre forberedt enn hva vi er i dag. En del av den forberedelsen vil også være å sørge for at Norge nettopp ikke er mer attraktivt å velge sammenlignet med våre naboland. For dersom andre land strammer inn mens Norge ikke gjør det, er det til slutt også Norge som vil være det landet som vil oppleve å ha den høyeste tilstrømmingen, noe som vil være krevende også for norske kommuner å håndtere. Det er også bakgrunnen for at vi her tar initiativ til at vi kunne ha fått på plass en bred enighet om å forberede oss på en bedre måte enn hva vi gjorde under flyktningkrisen 2015-2016, og at vi kan innføre nye tiltak som også kan innføres på kort varsel. Da asylforliket ble utformet i 2015-2016, var det utfordringen at vi ikke hadde tatt den brede debatten, fått de gode høringer på den måten som vi kan gjøre nå, hvis vi også kommer med forslagene før krisen er en realitet. Derfor så peker vi på at vi vil ha en gjennomgang av vilkår for opphold, adgang til familiegjenforening, men også ytelsesnivå sammenlignet med andre land. Dette handler egentlig om å bruke den muligheten vi har til å være bedre forberedt, og jeg synes representanten Vågslid hadde veldig mange gode poeng som jeg var helt enig i sitt innlegg, men problemet er at i dag fattes ikke noe vedtak om at vi kan være bedre forberedt. Sånn sett så blir dette en tapt mulighet.